Er vi ikke det, folkens? Vi på nivå 3. Det 10.000 mennesker på Fredrikstad stadion. Det en glede å kunne ønske velkommen tilbake til PostNord-magasinet, det første i året 2020. Det betyr at vi endelig nærmer oss en ny sesong, og vi har snart klart å bekjempe den usynlige fienden som har hindret oss i å følge med på det vi er aller mest glad i, fotball, og da tenker vi først og fremst på PostNord-ligaen. Til å snakke litt om en deilig seriestart så har jeg med meg Anders Rosvold. Velkommen til studio, Anders. Tusen takk. Du jo en mann som kjent for å være glad i den runde kula. Og det har jo vært en spesiell oppladning til årets sesong. Jeg vet jo at du for eksempel veldig glad i å være på stadion. Du jobber jo også som oddsetter for Norsk Tipping og har generelt meget god oversikt over norsk fotball. Hvordan har det vært de siste ukene nå, når vi sakte men sikkert får fotball tilbake? Nei, jeg gleder meg veldig. Det har jo vært veldig artig med Eliteserien og Obos-ligaen nå, så det har vært veldig mye norsk fotball nå. Det har vært deilig etter en veldig lang vår. Det har det, og så jo du en mann som liker deg på stadion, og det jo ikke alltid så lett å få til. Hvordan blir det fremover? Blir det noe arenafotball på deg, eller må du se på skjerm stort sett? Nei, igjen så lenge så blir det mest på skjermen for min del, så håper jeg det åpner opp litt mer. Det jo de lokale fansene som må få de billettene som nå, så får jeg heller smøre meg med litt mer tålmodighet. Men litt må du følge med uansett, for du jo... som nevnt, oddsetter i Norsk Tipping, og vi skal se litt nærmere vi etter hvert på hvilke odds som tilbys på PostNord-ligaen, og vi skal komme litt tettere på de forskjellige lagene underveis. Og vi skal bruke altså rankingen da, som blitt satt opp fra Norsk Tipping til å gå gjennom lagene. Men før vi gjør det, så vi nødt til å gå gjennom forutsetningene for årets PostNord-liga, for det har blitt endringer. Jeg vet at du har ganske brukbar oversikt. Kan ikke du ta oss gjennom noen av de endringene som lagt i grunn i årets serie? Ja, det spilles jo ikke vanlig serie hjemme og borte. I år så spilles det først en enkel serie, der alle lagene møtes én gang. Så blir det 13 kamper per lag. De som på øvre halvdel, de 7, de deles inn i én pulje. Og de andre 7 på nedre halvdel deles inn i én pulje. Og så møtes de igjen, så det blir da totalt 19 kamper per lag. Det splittes altså i to, og de lagene, de 7 beste, det de som kan kjempe om opprykk. Og så vet vi jo ikke helt hva som skjer med nedrykk enda, ettersom det ikke klart hva som skal skje med tredje divisjon, men det jobbes vel også med. Og så det viktig å presisere at poengene man tar da, på de første 13 kampene, de tas jo også med. Da. Så det laget som leder da, etter 13 kamper, det jo ikke sånn at de starter på null sammen med de som på 7. plass. Nei, så det blir litt annerledes kontra Kvalik i for eksempel Obos-ligan, hvor man kan komme seg opp fra, selv om man har blitt nummer 4, 5 og 6. Sånn blir det vel neppe her, hvor poengsummen, som du sier, er... Jeg spørs hvor jevnt det blir da. Det kan bli veldig jevnt. Det pleier å bli det i PostNord-ligaen. Og derfor det også stor spenning knyttet til årets to avdelinger. Jeg lurer på om vi bare skal ta og sveive i gang med de første lagene. Og vi ser jo her at det et lag helt i bånd som vi ikke har noe som helst håp for. Og det jo naturlige grunner til det. Vi skal helt i nord til Fløya, som har hatt en svært tøff periode etter de rykket opp i fjor. Noe som burde være noe som gir energi og optimisme, men det motsatte har skjedd. Ja, veldig turbulent i Fløya med trenerexit og nærmest hele stallen ut, så vi kan ikke si at vi har så veldig tro på de. Ny trener da, i Mikael Raimo Jonsen, en ung trener der også, som har kommet gjennom TIL-systemet. Men selve laget virker alt for lett for det nivået her, og de ga oss et lite bilde på det da de røk 0-5 for Alta i en treningskamp. Selv om de har slått Senja nå, da, som divisjonskollega, så har vi Fløya på en siste plass. Ja da, og tippa nord og ned av stort sett hele Norge og de som følger med, men en liten
en liten sånn energiboost her nå rett før slutt med seier over Senja. Det må jo gi energi og motivasjon. Men som du sa, Scott Fitzgerald, som er jo da en spiller som har vært i Fløya i mange år, er vel eneste fra fjorårets startelver som vil være i årets startelver. Og det sier litt om hvor mange spillere som er borte. Det er stort sett spillere fra Fløya 2, som også har rykket opp for øvrig til tredje divisjon fra i fjor. Ja, men det er det som er stammen av laget nå, og det skal jo ikke holde på det nivået her. Det skal ikke holde. Noe som kan redde dem litt er jo hvis det ikke blir noe nivå under PostNord som spilles i år. Da kan det jo hende Fløya får lurt inn noen av de andre gode spillerne som spiller i Norsk Tippingligaen og bor i byen da, eller i nærområdet, så det kan jo være en redning for dem, men... For det er brukbart nivå på en del av lagene i Norsk Tippingligaen i nord, og hvis du kan samle da 4-5 av de beste der, og flytte dem over til Fløya-lag, som skal sette i gang sesongen, da kan vi begynne å snakke. De har jo allerede hentet to spillere på lån, Runa Johansen og Thomas Stabel, som er en veldig, veldig fin spiller på den nivåen her. Han er en spiller som holder godt andredivisjonsnivå, det jeg har sett... av han, en ung midtbanespiller. Og det er jo perfekt for Tilo å låne ut spillere til en klubb som da holder til et langt, langt steinkast unna Alfheim der på samme øy. Så får de følt opp spillerne, og de får bedre kamptrening enn de ville fått i Norsk Tippingligaen. Så det kan jo hende at Fløya får til noen sånne varianter, men allikevel så tror jeg totalt sett at det blir for tynt til å holde seg på nivået. Det tyder jo på det, samtidig er det veldig det befriende å kunne spille helt uten press og forventninger, men vi blir overrasket hvis ikke Fløya havner sist. Et annet lag da, som vi nå har vært inn på, er jo da Senja, som fikk seg en liten smell nå da, før seriestart, men de har ny hall. Inni Senja-hallen skal det spilles fotball, og ikke ute på Norges hardeste og mest forblåste stadion, hvor de har hatt, strengt tatt, en veldig sterk hjemmebanefordel i flere år. Men det blir kanskje like tøft å komme opp til Senja-hallen. Ja, det blir jo i hvert fall kanskje litt mer behagelig da, hvis det ikke blåser så mye inni den hallen der. Det er jo egentlig naturstridig at Senja holdt seg i fjor. Fikk store klubber som Elverum og Mjølner bak seg. Det er jo... reiser jo ofte på bortekamp sørpå her med 3-4 mann på benken, og en av dem er treneren som setter inn seg selv, og så at de på en måte er oppe på det nivået her og gjør det såpass bra er litt naturstridig, men ditto veldig kult da. Ja, så har vi jo da en Jonsgaard-familien som har båret klubben i flere år. Henrik er vel da fetter eller yngstebror som er skadet for øyeblikket, og trener Warholm fortalte at de har trent lite, og de har trent dårlig, på grunn av da, at det har vært vanskelig å få gjort noe som helst under de siste månedene. Men at nå, de siste to ukene før seriestart, så nærmer det seg et eller annet. Og så elveren dem synes jeg egentlig er ganske bra. Men Senja har jo en total mangel på bredde. Det er liksom de 11-12 første som må spille alt, og får de litt skader og litt sånne ting da tror jeg det kan bli litt tynt dessverre. Det er mye som tyder på det. Og det er jo ikke sånn at det er bare å knytte til seg nye spillere i den delen av landet. De sliter jo med rekrutteringen i forhold til Oslo-klubbene som alltid. En Oslo-klubb i andre divisjon vil alltid ha tilgang på kvalitetsspillere. Det er sant, men igjen så Senja har en treningsgruppe i Tromsø. Tromsø er jo nærmest et maktsentrum i norsk fotball når det gjelder fra nivå 4 opp. Fordi de aller fleste klubber som er i en 2-4 timers avstand fra Tromsø har treningsgruppe i Tromsø. Så hvis du gjør det godt i Norsk Tippingligaen, så er det naturlig å ta steget et tak opp da, og spille kanskje for Senja da. Så sånn sett så kan jo Senja tiltrekke seg en del gode spillere som bor i byen og trener der og reiser ned til Eventyrøya for å spille hjemmekamper. Det er i hvert fall en berikelse for de som er glad i natur å spille i Senja. Det er ikke nå lenger da, nå spiller du inne. Ja da, men det er mye annet. Det er timer før og timer etter fotballkamp som kan utnyttes, så vi bruker ikke det mot dem. Vi titter litt videre på Vålerenga 2.
som er jo da, ja, vi bruker ikke så mye tid på de andre lagene, for du vet jo ikke så mye av hva du får. Men vi kommer jo litt også tilbake til det. Ja, andre lagene, de skal få slite i år på grunn av at sesongen har blitt som den har blitt. Ja, de skal jo det, men igjen, i Vålerenga har mye bra unggutter, og de kan jo slå fra seg her. Det blir nok en kamp for å holde seg, som det var for to år siden da de gikk ned, men var jo veldig klare på at de skulle opp igjen, og rykket jo opp på veldig overbevisende sett i fjor, så det er jo et lag som de kommer ikke til å bare rykke ned igjen, de har kommet opp igjen for å bli en veldig god utviklingsarena. Og så har de jo mange A-lagsspillere nå som er under den magiske 23-årsgrensa som er satt for antall spillere, hvor du ikke kan ha mer enn tre, vel, av spillere som går over den alderskategorien, og det er jo viktig, det så vi jo for de lagene som var suksessrike andre lag i fjor, så var det spillere som har mange spillere i kategorien 19-23, da. Mm. Og der har jo Vålerenga i år en del etablerte gode A-lagsspillere som kanskje ikke alltid spiller. Og så er det jo også et moment det at Odd 2 har jo alltid stilt bra rekruttlag, og der har Dag Eiler Fagermo vært sjef, og nå er han sjef i Vålerenga, så og han er jo alltid lysten på å gi unge talenter sjansen på øverste nivå, og han vet jo at skal de unge gutta være gode nok til å prøve seg i Eliteserien, så må de få kamper på det nivået her, og han kommer nok til å slippe ned noen spillere da, som sitter på benken når det passer seg sånn i den sesongen vi er inne i nå. Mm. Men det som har blitt levert så langt av de kalde nest beste hos Vålerenga av treningskamper, det har i hvert fall ikke imponert meg, men vi får se. Det er nok av talent i en ung Vålerenga-tropp til å kunne bite godt fra seg. De er oppe igjen i hvert fall, og de er konkurransedyktige, det er vi ganske trygge på. Et annet lag som er oppe igjen, Eidsvoll-turen, med en ung, spennende trener, med flere gode, gamle slitere fra Eidsvoll, og med et par spennende nye signeringer. Ja, Ulrik Ness blant annet innenfra Strømmen der, det er nok smart signeringer, men det viktigste de gjør er å på en måte beholde den stammen de har, og at ikke mange forsvinner til andre lag og går videre oppover i systemet, for den kontinuiteten, den tror jeg er viktig når man kommer inn i det året her, så er det veldig spennende å se da. De har jo styrt stort sett alt av kamper de to siste årene på nivå under, og nå må de nok belage seg litt mer på å forsvare seg den sesongen her, så det blir jo spennende å se hvordan de takler den overgangen der. Og vi prater jo veldig mye om lagene med masse ressurser, som henter gode kvalitetsspillere fra nivå over og alt sånne ting. Men vi har jo sett år etter år at lag som har samhold, som har kontinuitet, som du sier, som har relasjoner i laget, som kjenner hverandre, det kan være minst like verdifull som de beste spillerne eller utenlandske profiler. Ja, absolutt. Så er det jo mange spillere som kanskje er for gode for å spille på nivå 4, da, som har vært der i flere sesonger, og så kommer de opp igjen her nå, og kanskje den blir litt undervurdert av noen av de lagene som har vært i divisjonen lenge. Da. Så at den sulten våkner litt da, hos de gamle sliterne som du sier, som har nivå inne til å spille høyere opp. Mm. Det er, jeg er veldig spent på å se Eidsvoll-turen med Joakim Dragsten da, som trener. Veldig kul trenerprofil som helt sikkert har høye ambisjoner. Så får vi se om de matcher lagets prestasjoner utover i comeback-sesongen. Og så kommer vi til et lag som jeg har gledet meg fælt til å prate om, Brattvåg. På rankingen her, ikke så veldig høyt opp, men jeg så, altså siste lagoppstilling, synes jeg ser ut som et topplag i Postnord-ligaen. Men ja, du er litt kjølig fortsatt. Ja, jeg tror ikke det. Har blitt nummer 8 og 9 de to siste sesongene nå. Jeg tror liksom ikke at de skal heve seg noe veldig. Det er mye utskiftninger i spillerstallen. Altså, vi har jo pratet litt om at kontinuitet er noe vi verdsetter, så jeg vet ikke helt om veien å gå og hente inn masse danske spillere for å nærme seg toppen. Har jo en dansk trener, René Skovdal, som er mye av hjernen bak spilllogistikken. Og det er jo også gamle profiler som Patrick Byskatt, da, som har vært innom Bryne. Og så har man jo spennende spisspar, da. Sami Kamel, tidligere Hønefoss,
og Torbjørn Grytten, som er mye skader, men når han er på sitt beste, så er det en av de, til min mening, beste offensive spillerne i ligaen. Ja, Grytten var veldig god i 2018 og fikk seg et lite proffeventyr der på Færøyene i fjor, så men det var mista en god mann på topp der også, så det er jo det er litt vanskelig å plassere Brattvåg, men jeg blir overrasket hvis de er med i toppen. Så har vi jo da også fått en av de kuleste signeringene til ligaen, opp til Brattvåg, Sam Tatum, Manchester City. En spiller som har vært på trening med Aguero og Sterling og de store gutta, og som nå skal kjempe i norsk post-Nordliga. Det er jo gøy da, når vi får inn sånne type spillere. Så aner vi jo ikke nivået her da, på en så ung spiller fra et så stort lag. Men det må jo være noe ved når han har vært der og trent med de gutta. Det må det, men samtidig er jeg veldig skeptisk til at sånne type spillere havner i en sånn liga som på norsk nivå 3. Altså det er ja, det er ofte grunner til det. Men det blir ikke minst spennende å se da. Vi er begge to veldig spent på Brattvåg. Så får vi se om hvor langt det vil holde. Vi hopper videre. Vi skal til Østfold og til Moss, som har mista to av sine beste spillere fra i fjor. Remi Svinland, Alarji Sanyang, som var veldig viktig. De har beholdt noen som var minst like viktig. Keeper Anders Gunnarsen var på vei bort fordi han er spiller som holder minst nivå over, men har valgt å bli værende. Men jeg synes allikevel, jeg skulle gjerne sett en eller to signeringer til som bjeffer litt i en klubb som Moss, hvor det er tross alt mye historie, og om ikke så mye ressurser, så i hvert fall en klubb som burde klare å tiltrekke seg noen profiler da. Det var jo veldig vind i seilene der da det gikk opp i 2017, men så var det jo litt storm der den vinteren, og så har det har jo liksom flata litt ut, det batteriet der. 9. og 8. plass de to siste sesongene. Som du sier, Sanyang ut, men Thomas Jakobsen inn fra Vidar, det er vel sånn omtrent samme nivå på antall mål. Ja, han skal få jobbe med å komme opp på det antallet skåringer, men men en veldig spennende spiss og en ung profil som var god for Vidar i fjor. Skårte jo Jakobsen 12 i fjor da, mens Sanyang hadde 11 seriemål, så ikke sant? For et lag som i utgangspunktet er svakere da, Vidar gikk jo ned, så nei, det blir spennende å se. Og så er det jo kontinuitetsbær da, i Thomas Klausen. Vi prater jo om det med å ha kontinuitet i garderoben. Hans 13. sesong, hvis jeg ikke tar helt feil, i Moss. Det er ganske rått. Den tidligere futsalspilleren som har rett og slett blitt en bauta. Han er jo kaptein. Og tenker jo at han er liksom helt på tampen av karrieren, men hvis jeg ikke husker helt feil her nå, så er vel han 32 år, så han har jo fortsatt mange gode år igjen han. Ja da, og det er en fyr som er lett i kroppen og som virker lettere enn, så det trenger ikke bety at det går mot slutten der, men at han trenger en god sesong for at Moss skal kunne henge med, det tror jeg. For det er ikke flust av andre store navn og profiler som man kan lene seg tilbake på. Nei, jeg er litt enig med deg der. Det er litt sånn profilløst. Du skulle kanskje hatt en eller to som liksom dro det litt. Det kommer nok til å overraske oss litt i enkeltkamper, men sånn jevnt over så tror jeg kanskje at det blir litt for grått da, at det blir kanskje en 8.-9. rundt der. Det blir fort det i år også. En profil på trenerbenken har de da, i kroatiske Mario Jovic, som er meget hardt arbeidende og visionær på mange, mange felt. Så det gjenstår å se om han klarer å formidle sine ideer og tanker på godt nok vis til årets Moss-spillerstall. Og så over til et lag som også har mistet litt spillere. Florø kom seg aldri helt i gang i fjor, da de var nedrykkslag vel. Men i år så er det enda mer fornyelse, litt yngre spillere igjen. Hentet Odne Midtskogen fra Elverum, blant annet. Og en Vladan Rajukic, som vi aldri fikk se blomstre helt i, var vel i Nesotra, var det ikke det da? Stemmer det. Et høyt ansett talent i bergensfotballen. Han var veldig god i Lysekloster sesongen før, så
Og treneren til Florø har jo sagt at han har prøvd å signere Vladan flere vinduer nå, så endelig lykkes det. Så det en spiller det har veldig tro på, kommer til å få masse tillit, og han er en bra signering for dem. Og så var det viktig at de fikk beholde dansken, Lorente Kalaku. Mm. Han skåret 10 mål i fjor, men jeg synes det blir litt tynt. Altså det er en all-right elver, men bak der så blir det tynt, og Florø kom jo såpass langt fordi at de hadde en veldig god 94-95 årgang rundt der med Åsebrødrene blant annet, og så Oliver Rottihaug som nå endte opp i Bryne. Ikke sant? Så det er, og så har de jo mange av de lokale der, og som Runar Hove som har gått til Viking også. Det er liksom mange av de som var med å spille dem opp som nå har forsvunnet, og så har de da måtte gå litt ut av fylket og så ut av landet da, for å hente forsterkninger, og da kan man jo få litt av hvert, kan man si. Det er tøft å drive klubb der oppe, eller der nede blir det jo for vår del da, men du kjemper litt med ryggen mot veggen, og du må jobbe hardt for å få på plass en elver og en stall som holder til et nytt opprykk da. Du er litt avhengig av å ha de gode årgangene, som du sier, og ha gjort noe riktig på utviklingsarbeidet. Ja, for de var jo, holdt dem jo der fantastisk første sesong i Obos, og så var det jo noen som fikk gå videre og litt sånn, og så får du en ny sesong i Obos der du må begynne å hente litt utenifra, og da er den spiralen på vei feil vei da, hvis du kan si det sånn. Så, men sånn maks midt på tror jeg er et fornuftig tips, ja, på Florø år. Sliter med å se at de skal true de beste lagene i en avdeling her. Det er realistisk å forvente. Tromsdalen, et annet lag vi er litt spente på. Har jo da naturlig nok mistet en del spillere de også. Hentet inn da Bamsen fra Nord, Vebjørn Grunvold, som klinte til med scoring i sin første kamp mot Senja. Det er jo en attraksjon å se på, ikke bare på fordi han skårer mye mål, men han har en spillestil som er blant de tøffeste i landet, tror jeg. Ja, du spilte vel mot han for et par sesonger siden, så. Ja, da, jeg har fått smake litt på Bjørnen fra Nord, ja. Så det er en fin signering for Tuil, det. Det var jo veldig rakning i fjor da, etter at Gaute Helstrup forsvant og noen spillere takket for seg, så de må liksom begynne litt på scratch igjen, og jeg tror det blir vanskelig, selv om de har fått hentet noen, blant annet Peder Mæle, en veldig god spiller som er herfra, som har vært i Fløya noen sesonger nå og studerer der oppe, og Patrick Bråten er jo kommet inn døren der også. De har nok et kanskje vel så bra lag som de hadde i fjor da, i Obos-ligaen, men de tok jo ikke så mange poeng der, så det blir nok vanskelig å sånn snu helt om og kjempe om opprykken allerede i år. Så vi jo at gode gamle Mo da gikk jo til Tromsø. Det er en spiller som kunne vært en fin spisstype for Tuil å hente inn. Absolutt, men han, siden han ga seg etter 2018-sesongen, så jeg tror ikke han hadde blitt fristet igjen av å gå fra Krokhaugdalen i 4. divisjon til Tuil i Postnord. Mest sannsynlig ikke. Men vi har jo altså, Thomas Kinn-Bendiksen, Anders Karlsen er vel også fortsatt i troppen. Larsa, gode gamle Larsa, som Larsa Bahl Andreasen, som alltid tar på seg den blå drakta når sesongen skal dras i gang. Så det er jo nok av... Det er ikke helt kjørt for Tuil, tror jeg, med tanke på toppkamp. Nei, de kan nok være med der med en god start. Til 15 i odd så er det jo ikke sånn at vi har avskrevet de fullstendig, men det skal nok litt til, og så er det jo veldig mye positivt som skjer i Dalen om dagen da, med ny hall de har fått satt opp der. Og så er det en ung venstrebekk som det går litt i et ord om, Trygve Kristoffersen, født i 2001. Visst nok meget spennende, har vært veldig frisk i løpet av hele preseason, og en som man vet at Tromsø følger veldig tett med på, blant annet. De møter Alta i serieåpningen. Et Alta-lag da, som banket Fløya 5-0, som du nevnte. Og da fikk vi jo da gode gamle Gamst med scoring, Svein Ove Thomassen, Christian Reginiusen. Det er de samme gutta oppe i hallen som skal levere i år også. Ja, det skal være litt lokalt preg over det. Ny trener nå, Vidar Jonsen, lokal mann, jobbet i NFF i veldig mange år. Og som du sier, fått inn Morten Gams Pedersen og Hans Norby. Det er jo litt nostalgisk over det også. Og Gamsen går rykter om at det har blitt trent på
ufattelig mye dødballvarianter oppe i hallen i det siste, og at Gamsen er meget sentral, både som skuddfot, servering og litt forskjellige andre spennende varianter som kommer derfra. Så der er det bare å følge med. Ja, så altså, han var jo en av dem som skapte flest sjanser for Tromsø i Eliteserien i fjor også, og at han fortsatt har mye å fare med på det nivået her, det er det en liten tvil om. Så har de hentet tilbake en gammel Postnordliga-keeper-kjenning, Gregor Flasja, som har vært i både Bærum og Arendal. Vært utenlands en tur, men nå er han tilbake i Norge. Og det er en viktig. De har lang tradisjon for utenlandske keepere oppe i Alta. Og det tror jeg kan være en meget viktig signering. Så har vi jo, ja, det er også en annen ung gutt da, Paul Even Heggelund. Skåret bra med mål, blir kalt, som jeg nevnte, eller ja, altså Van Nistelrooy, Nordlands Van Nistelrooy, det er ikke noe dårlig kan han å få det når du er født i 2001. Han vet vel knapt hvem Van Nistelrooy er engang. Nei, sannsynligvis ikke. Vi skal videre til Hødd. Der har det også vært utskiftinger på keeperplass. Marco Pris, Jørgensen inn. Husker han godt fra Bjøndalen var mye på TV da, TV-serien. Ja, han har jo også vært i Arendal og Hamkam, og det er jo sånn han har endt opp i Hødd ved deres nye trener, Kevin Knappen, som hadde Marco Pris på Hamar. Selvfølgelig. Han er jo, Knappen er jo en ringrev og en trener som vi vet hva som skal til for å komme seg opp en divisjon. Har du trua på at det kan gå veien for Knappen og Co.? Altså, jeg regner ikke med at Kevin Knappen tok over Hødd for å bli nummer 7. Det tror jeg ikke hadde fristet han, så vi har jo sett at det har signert bra med spillere, blant annet Paul Henry Mosinga Moasso, sentral midtbanespiller som har gått graden i PSG, og de har jo hentet litt spillere som du var inne på, så det er jo et lag som også har tradisjoner og som har litt pengesterke folk i ryggen, så hvis de er med inn her, så kan det hende at de forsterker seg litt foran tampen på sesongen. Ja, og samtidig også mener jeg at jeg så Ramsey Drisso, en tidligere Oslo-kutt som har vært og spilt college i USA, tilbake nå. Gikk til Hødd, veldig spennende. Det har vært litt prat om hvor han skulle ende opp når han kom tilbake. Så de har et par spennende nye spillere, samtidig som jeg likte mye av det jeg så av de unge Hødd-gutta. Nå har jo Daniel Eid fått sjansen i Sogndal, men de har fortsatt Hasund, Peter Hasund, Erik Saunes, en del av de unge spillerne som har kommet litt opp gjennom Hødd, som ikke forsvinner til Ålesund og Molde, men som blir i Hødd og som utvikler seg der. Og det tror jeg er veien å gå da, hvis Hødd skal få et nytt eventyr i toppfotballen, som de vel hadde fortjent med den stadion og den historien de har. Ja, veldig fint anlegg, og de er jo avhengig av å gi sånne spillere sjansen, for hvis de blir kjent som et lag som kun henter inn folk utenifra og ikke gir noen lokale sjansen, så er det jo, det er ganske mange gode klubber i Møre og Romsdal, da. Så da er det fort gjort at talentene takker for seg. Vi får se hvordan det går med både unge og gamle på Ulsteinvik utover i sesongen. Kjelsås har jo da slitt i flere år. De har vært nære år etter år, og så har det akkurat ikke holdt. I år så er det fortsatt, ja, det er en solid spillertropp, det er samme trener, det er samme ambisjoner, men jeg er litt usikker på om man har det som skal til av de riktige typene, den riktige sulten. Jeg er usikker på om de har blitt bedre da, siden i fjor. Nei, det er vanskelig å si. Det blir liksom sånn, de var vel nummer 2 i 2014, og så har det vært mye midt på, vært oppe og snust litt i løpet av sesongen, og så i fjor så var det jo veldig nære. En liten formdupp. Det var vel et tidspunkt i sesongen der vi hadde en sånn toveis, hvem vinner avdelingen, det var Grorud og Kjelsås. Ja. Åsane kom jo litt sånn fra intet der, så det var jo, vi hadde jo veldig tro på at de i hvert fall skulle bli topp 2 da. Så, og de spilte jo også en helt avgjørende kamp mot Grorud, som de vel tapte der helt mot slutten av sesongen. Så de har vært nære, og i år så er det der et par nye spennende offensive spillere. Så er man litt usikker på da, Vali Didrissi, den har vært en viktig spiss i mange år.
alt, aldri helt, man er ikke helt sikker på motivasjonen der. Hvor mye skal han være med? Du har Åsarød, som har vært meget viktig brikke på midtbanen, som begynner å telle litt på knappene. Ja, vi har, men Idrissi er jo, må vel opp mot 20, sånn jeg ser det, hvis de skal være helt i toppen. Ja, hvis han er, skal spille nok kamper, så er det der lista må ligge. Når jeg sier opp mot 20, så tenker jeg selvfølgelig at det er jo, da tenkte jeg 26 kamper. 20 mål på 19 kamper er jo, det er litt for mye å forvente, kanskje litt for mye, men må ganske godt opp på to siffra da, for at de skal være med i toppen. Og så har jo en av kontinuitetsbæren i det laget her, Aksel Pedersen, har jo lagt skoene på hylla nå. Vært med i 7 sesonger på A-laget der, så det er også noen av de rutinerte som velger å trappe litt ned. Det er det, og det er, det er da det må komme nye, unge, spennende spillere opp. De har jo vært flinke til å hente litt fra Vålinga junior, den neste generasjonen med gode Oslo-spillere, som akkurat ikke er klare nok til å ta steget helt opp, som kan få mulighet til å utvikle seg der. Og det tror jeg kan fint holde til en ny spennende sesong, men jeg er usikker på om det er noe topplag i år i Kjelsås. Men motbevis meg gjerne. Det er alltid, for min del, så tar jeg så mange Oslo-lag opp i både Obos-ligaen og Eliteserien som mulig. Fjorårets store overraskelse da, Kvikk Halden, Kenta Bergersen, åpna da preseason med å få Albert Macchiadi, kanskje da fjorårets beste spiller i PostNord-ligaen, skada for resten av sesongen. Selvfølgelig et stort skudd for baugen, men Kvikk Halden er mer enn bare en spiller. Det er et veldig bra kollektivt, med krydder av med noen veldig gode enkeltspillere. Offensivt så har du jo Nomell, Berglund og Nesheim. Der har du ganske mange mål og forskjellige kvaliteter. Så synes jeg også den defensiven er veldig bra, med Daidan Sæter, med Matty bakerst her. Han er jo en personlig favoritt av meg. Veldig, veldig glad i den spilletypen der. Synes han er veldig god. Så, men det som kanskje kan være tale litt imot Kvikalden i år, er at i fjor så kom det litt nyopprykka, kanskje de ikke ble tatt nok på alvor av de beste lagene, mens nå kommer de liksom og skal være en av favorittene, så det blir kanskje en litt annen inngang til sesongen, den vanskelige andre sesongen som man ofte prater om, men det ligger jo noe i det. Det er en krevende øvelse å skulle gå fra å være underdog til å få forventningspress og høyere krav internt og hele den prosessen der. Der ser vi at det er mange lag hvert år som går i fella. Og det er ikke uten grunn at man prater om den vanskelige andre sesongen. Det er helt reelt. Samtidig som det er mulig å overraske på tross av det på nytt. Da. Man kommer jo med mye entusiasme og positivitet på den første sesongen, og så flyter man litt på det og bygger videre på det, og så går det vært en lang vinter, da, så kanskje entusiasmen er at det har stillet litt. Det finner vi ut. Josef Chaib er i hvert fall borte, en mann som var, han ga oss noen av de mest minneverdige øyeblikkene i fjorårets sesong, med et par vanvittige langskudd og et par saftige dribleride. Så Strømmen har vært heldig der, som har fått han opp i Obos-ligaen. Så får vi se om det er andre som har lyst til å være med og løfte Kvikk Halden. Enn så lenge, så får vi vente og se. De har ikke erstattet Macchiadi, som jeg har sett i hvert fall. Kanskje det kommer noe inn der på tampen. Men det blir en viktig mann å få på plass. For det var, der var Kvikk virkelig god i fjor. Skeid er også et lag som har kommet i en ny divisjon i år. Var i Obos-ligaen i fjor. Holdt akkurat ikke. Tom Nordli er borte. En rekke av de beste spillerne er borte. Men likevel så synes jeg det ser ganske greit ut hvis du ser på elveren, hvis du ser på bredden. Så synes jeg det er ikke sånn at Skeid har rakna. Absolutt ikke. Veldig dyktig trener i Gard Holme, som har vært i Vålerenga før, så det er nok mange spillere unge spillere som tenker at det her kan være et bra sted å komme til nå. Det ser vi også med de signeringene som er gjort, så er det spennende unge spillere fra Oslo-fotballen som har lyst til å være med og løfte Skeid på nytt. Så har du jo fått tilbake Daniel Bråten, og det er jo kult sånn
både nostalgisk og PR-messig å få tilbake han på Nordre Åsen. Og gøy for oss da, som følger litt ekstra med på ligaen, at vi får inn sånne profiler. Så vet vi jo da at han kjent for å ha et meget bra toppnivå, og ditt og tilsvarende lavt bunnivå. Og noe sier meg da, kjenner jo ikke jeg spilleren personlig eller noe som helst, at vi kan få se også stor svingning i prestasjonen i PostNord-ligaen. Det blir nok som det har vært i alle sesongene i karrieren hans det. Men først og fremst er det de yngste spillerne til seg. Det er en Jonny Budesson på topp. Det er en god keeper, Ida Lysgård. Det er i det hele tatt ganske mye talent og kvalitet i den troppen. Så gjenstår det å se da om de forventer nok å være der oppe. Det tror jeg. Både trener og spillergruppe. Og det er ikke alltid bare å gå ut og henge seg på i toppen. Absolutt ikke, men selv om vi ikke skal legge for mye i treningskampen, så har du slått både Fram og Notodden da, på bortebane nå før sesongstart. Så jeg er enig med deg at den synes den elveren ser veldig spennende ut. Og så er det jo også et poeng det at de spilte jo egentlig bare på bortebane i fjor, siden Nordre Åsen ble oppgradert. Så nå får du en boost av at de skal spille en del kamper der i år. Den står endelig klar, det vet jeg, for jeg bor kun et innkast unna. Og den ser veldig fin ut, og jeg tror det kan bli, som du sier, et løft for klubben. Mm. Men den store kjempen som skal tas ned, det er jo nok en sesong, nok et år, Fredrikstad. Skal det endelig lykkes? Det skal jo selvfølgelig ikke det. Men på akkurat samme måte som i fjor, så sitter vi her og sier at det ser jo ut som de har det beste laget. Beste stadion vil de mest sannsynlig for alltid ha, så lenge de spiller på samme nivå. Og det ser jo bra ut. Det har sett bra ut i treningskampene. Vi synes jo kanskje at det, strukturelt så ser det bedre ut. Laget er samspilt, de har en klar visjon. Bommen som er trener, han er en mann å stole på. Det skal jo ikke gå galt. Altså for å si det sånn, hvis det ikke går nå, så går det aldri. Men altså, i fjor så var det nesten sånn at måtte synes synd på det. De tok 53 poeng, det var flere enn Grorud som vant den andre avdelingen. Det var jo egentlig bare for at Kvikk og Blink var utrolig gode, for Fredrikstad var ikke dårlig i fjor. Det var to uavgjort da, mot nedrykkslagene, Vidar og Byåsen hjemme. Det var skjebnesvangert altså. Men Henrik Kjels Johansen inn i sommervinduet der, skårer et mål per kamp i snitt, kanskje enda mer i år. Og så har de jo i tillegg Rikke Alba, Michael, Nikolai Solberg. Altså de har så mye kvalitet da, at ja, det er sin egen største fiende da. Det er kanskje det som kan felle de, at de andre lagene mobiliserer ekstra når det er Fredrikstad som kommer på besøk. Så fikk de jo da klubb, det som etter hvert har blitt en klubb, ikke legende, men en klubbspiller og en viktig mann for supporterne, Plankhaugen, Ludvig Begby, dessverre skada, som har gjort at de har hentet en Josef Bakai på lån fra Lillestrøm. Det er en mann som mange trodde kanskje kom til å slå gjennom i Elitserien i år. Nei, Obos-ligan selvfølgelig. Men kanskje også i Eliteserien året før, for han spilte mye den vinteren før den sesongen også. Og så ender han opp da i PostNord-ligaen. Men det ser jo bare ut som en ny kjempeforsterkning for et Fredrikstad-lag som nå må få det ut. De må få det ut i hver eneste kamp. Ja, og så skårer de jo mye mål også. Jo, nå har det vært veldig rotet til de treningskampene deres, det er jo ikke Fredrikstad sin skyld, for mot Kvikkhallen var det vel snart nesten 30 bytter eller noe sånt, mens Asker fikk vel to røde kort i den treningskampen, men så vant de jo mot Kvikk og 5-0 mot Asker, og ble vel 6-2 i premie, eller generalprøven mot Fram, så de virker jo veldig i rute da. Og det sier jo litt også når de låner ut spiller nummer 16, 17 og 18 i troppen til andre PostNord-ligalag. Tenk på Jon Philip Koko som gikk på lån til Levanger, for ikke eksempel, sant? Som er, det sier litt om kvaliteten på spillertoppen. Så vi kan jo ikke gjøre annet enn å bare spå Fredrikstad på topp. Det er jo naturlig at du har Fredrikstad til lavest odds, at toppskårekandidaten er Henrik Kjelsrud Hansen, og at endelig da skal bli jubel på
for Plankhaugen og for Fredrikstad by. Jeg tror vi har hatt sånn oddsmessig så tror jeg det har vært høyere odds på Fredrikstad de to andre sesongene. De har ikke vært så store favoritter som det den sesongen her. Så nå det to i odds. Så det det vel omtrent 50% sjanse da, skulle det være. Så kanskje det mer. Vi får se. Vi skal over på avdeling 2, men før vi gjør det så skal vi en liten tur vestover i landet, og vi skal prate med Egersund-trener Ozan Bian. Hvis han med oss på veien i på vei til trening, tror jeg. Vi får høre her. Ozan, du med oss på roadtrip? Ja, jeg kjører ned med Alexander Midtsian og kjører med på vei ned til Egersund på trening for dagen. Så vi på veien. Det gledelig. Og dere også på vei til å starte serien hvert øyeblikk. Hvordan ser ting ut noen dager før det braker løs? Jeg synes det ser veldig bra ut. Jeg synes jeg hadde med et lite møte i går og gikk litt gjennom tanker og prosessen for sesongen som kommer, og føler vi har fått grupper til å forstå ganske godt hva vi etterlyser, både i fotballmessig og fotballfaglig, men så vel som kultur og holdning og mentalitet. Det er bra. Vi har med oss vi har med oss Anders Rosvold i studio, som oddsetter i Norsk Tipping. Han har satt dere øverst på rankingen og mener at dere bør være favoritter. Hva tenker du om å være i den posisjonen? Jeg har egentlig ikke lyst til å ta noen særlig stilling til det, hverken å være favoritt eller ikke favoritt, eller hva det for noe. Jeg tenker bare at nå har vi gjort en ganske solid jobb i preseason, både før korona og etter korona, og nå fokuserer vi bare egentlig som målsetning å vinne hver eneste kamp. Så får vi se hvor vi ender opp enn derfra. Ja, Rosvald, hvorfor har du valgt å putte Ozan og gutta fra Egersund helt på topp? Nå har spilt jevnt med Jerv, og vi ser jo at Sandnes Ulf har jo faktisk gjort det ganske bra i starten av Obos-ligaen, så Egersund er jo et lag som satser, og vi liker det vi har sett av Egersund, så sånn sett så tror vi at det de som ender øverst den sesongen her. Ja, hvis vi skal se på utfordrene dine, hvilket lag du frykter mest? Av de lagene som jeg kjenner til, så er det nok altså, men ut fra erfaring så selvfølgelig at vi må være var for alle klubbene vi møter, alle lagene vi møter, men jeg synes jo Arendal har virket veldig solide så langt, og så hører jeg jo, jeg kjenner ikke så godt til Asker, men jeg forstår jo at de skal være ganske store utfordrere der. De mangler en spiss i likhet med deres. De mangler en spiss, ja. Så vi får se da. Tror dere klarer å erstatte Naglestad? Dere har jo fått en gammel kjenning tilbake på topp der. Men offensivt, er det godt nok rustet til å stå og løpe hele veien? Ja, det tror jeg. Jeg er ikke bekymret for det. Man har flere målskårer nå. Vi var veldig avhengig av Markus, og det var en fin tid der han garanterte mål hver kamp, men jeg synes at det kollektivet sitter veldig bra nå. Jeg har veldig stor tro på at det kan bli flere målskårere, og at det blir et kollektivt løft totalt sett. Det høres bra ut. Vi får ikke gjort annet vi da, enn å ønske lykke til i serieåpningen mot Vard Haugesund. Det er vel også en kamp dere forventer å vinne på hjemmebane. Og alt er klart, troppen er frisk, du har spillere tilgjengelig og føler at ting er klart. Vi er vel på bortebane i første kamp, tror jeg. Ja, ikke sant? Det kan vi se. Det er derfor vi sitter i studio for å forberede oss. Ja da. Men 7 hjemmekamper har dere vel? Det har vi, det er riktig. Ja. Vi har så å si friske prat med Mistau Marcel i treningskamp mot Bryne i februar. Her i korsbåndet, så han vel ute hele året. Så har vi 1 og 2 småskader som på vei tilbake. Men ellers er vi ganske friske og raske og klare for kamp. Og jo bare Haugesund et lag som slo oss 4-1 rett for koronatidene. Så vi har noe å revansjere der også. Det er bra. Da ønsker vi rett og slett lykke til, om det blir hjemmebane eller bortebane. Men Egersund, de har vi trua på i år, uansett. Tusen takk. Lykke til. Hils Midtsian. Og så ønsker vi en god sesong til de gule og sorte.
Vi beveger oss videre vi da til avdeling nummer to, og vi skal også her gå gjennom seriespillet og se hvilke lag som vi har mest tro på og som vi har mest betenkeligheter knyttet til. Vi får de opp her. Da ser du har satt her 100 odds på de tre nederste lagene, og vi kan begynne da med Nardo da, nederst i avdeling 2. Hva har du lagt i grunn her? Vi går litt gjennom og så forklarer du litt hva som er grunnen til at du har tenkt som du har gjort, og så kan vi diskutere litt om de ulike lagene. Vi har jo begge brukbar oversikt. Ja, nei, altså når vi setter oddsen sånn som det her, så prøver vi da å tenke litt, litt fremover, altså hvordan kan lagene forsterke seg? Kanskje et lag som ikke ser så bra ut akkurat nå kan bli veldig gode, fordi at de har økonomiske muskler til å forsterke seg. Og da har vi satt Nardo på nedrykk der. Det har jo kjempet med ryggen mot veggen egentlig i mange år, men klart seg veldig bra. Litt usikkerhet i år på grunn av økonomi, en del spillere som forsvant og litt sånn, men der kom inn et par spennende navn. Ja, de har egentlig gjort noen veldig gode signeringer, så kanskje det egentlig ikke fortjener å stå helt nederst der. Ny trener da, i Stig Kammen, fått med seg Arne Gunnes, Robert Stene, Torbjørn Aabrek, så den offensiven, den lukter du egentlig svidda nå. Kim Ove Riksvold mente jeg også at jeg hørte at jeg skulle ta på seg lilla drakt igjen. Ja, det stemmer. Og da begynner vi å snakke en brukbar gjeng med spillere som kan plukke ut poeng. Men så har du da altså, en spiller som Robert Stene, som har levert på første divisjonsnivå år etter år. Mm-hmm. Nå har vært i Melhus vel, i fjerde divisjon. Norsk Tippingligaen, ja. Norsk Tippingligaen. Mhm. Stemmer det. Og da er det ikke sant at det bare er å møte opp i Postnord-ligaen og levere målpoeng? Nei, absolutt ikke, men sånn som jeg kjenner han som fotballspiller, så tror jeg ikke han er der bare for å møte opp. Han er nok i god form, han, og skal banke inn goller for det Nardo-laget er. Så. Om ikke annet en publikumsmagnet da, i Trondheimsfotballen. Absolutt, på Nissekollen. Nissekollen er en flott stadion hvor mange har tatt poeng opp igjennom. Mhm. Så får vi se hvor mange som kommer til å slite der oppe. Men ja, nederst, ok, vi får se. De er sikkert revansjelystne på, eller de blir sikkert klare til å motbevise sånne tips. Det er ofte det som skjer med lagene som blir tippet nederst. De er nok vant med å bli tippet nedi der. Så for dem så er det sikkert bare positivt å kunne slå nedenfra. Hadde jo 2 minuspoeng i fjor da. Et lag som sliter økonomisk, som du var inne på, så det er jo en klubb som egentlig kjemper mot de store her. Men det er kult at de gjør det såpass bra hvert eneste år, til tross for at vi har en tendens til å tippe dem på nedrykk hvert eneste år. Da. Ja, så har man jo der tilstrømning av studenter, hvor det ofte blir tilgang på et par spennende spillere som kommer fra andre deler av landet. Det er Trondheimsfotballen generelt, er på høyt nivå om dagen med Blink, med Ranheim i neste øverste, og Rosenborg selvfølgelig på topp. Så det er jo tilsig av spillere hele veien, og det kan jo Nardo etter hvert dra nytte av. Og så blir det jo spennende å se også da. Det er jo, som jeg nevnte, ny trener i Stig Kammen, Tormod Bjerkeseth, som har trent Nardo i 2-siffre antall sesonger, og gjort det veldig bra. Han har jo gått til en rival i ligaen her, så det blir spennende å følge han det er vel et steinkast unna på ja. Rosenborg der, så. Da kan vi hoppe videre da, til de to andre lagene. Vi skal ikke bruke alt for mye tid på andre lag. Det er jo en slags verkebyll i divisjonssystemet, disse andre lagene. Vi gidder ikke å mene så mye om det, men vi ser jo her at både Odd 2 og Rosenborg 2 er jo tippet ganske langt nede. For å begynne med Odd, da, som har vært på dette nivået nå i flere sesonger, så er det jo verdt å nevne at de kan kanskje slite litt mer nå med den komprimerte serien som er i Eliteserien. Ja, jeg vil jo tro at de får det ganske tøft. Serieåpningen der, så er det jo borte mot Fløy, og da spiller vel Odd både på søndag og onsdag med A-laget sitt, så det er ikke sikkert de får like mye hjelp som de har fått før. Det kan bli tøft. Og de er jo vant med, de pleier jo alltid å stille med benken fra Eliteserien, og det er det sånn de har holdt seg, for det er jo et veldig tøft nivå. Vi har jo for eksempel Tobias Lauritsen, da, som har vært selve den offensive bærebjelken kanskje for dette laget så mange år, som nå bør med Torgeir Børven borte kanskje få mer enn nok av sjanser på elitserienivå, og som da forsvinner for et lag som Odd 2, og det er sånn det må være. Det er en arena hvor spillet kan utvikle seg, og da kommer det forhåpentligvis opp nye store
store spillere. Men det er tøft. Det er tøft å bryte gjennom på det nivået når du er så ung. For det er Postnord-ligan, det er stor forskjell på Norsk Tipping-ligan og Postnord-ligan, for å si det sånn. Absolutt. Det er ikke mye som skiller de beste lagene her fra de på nedre halvdel i Obos-ligan, om det er noen forskjell i det hele tatt. Så et veldig tøft nivå, spesielt hvis de ikke får noe hjelp fra de eldre gutta på A-laget, da. Det får vi se. Vi hopper tilbake til Trøndelag og prater litt om Rosenborg. Et lag, de har jo hatt tradisjonelt, altså et topp av Rosenborg junior er jo fort et lag som spiller NM-finale for gutter 19. Og det er jo i så måte da også et lag som bør kunne holde nivået, om ikke altså holde seg unna nedrykkskamp da. Men nå ser vi jo også her, så har Philip Brattbakk, Seide, de som har båret det laget her nå i noen år, og som var delaktig opprykk i fjor, de har etablert seg, delvis i hvert fall, på elitserienivå. Hvem skal bære Rosenborg videre? Fylles det på godt nok fra bunnen, da? Nei, det blir vanskelig. Det er litt vanskelig å si, fordi som vi pratet på med Mod, som har vært flinke å fylle på, så har Rosenborg 2 egentlig stått på egne ben. Veldig lite påfyll fra lagspilleren i fjor. Det var egentlig bare et veldig ungt lag som leverte ekstremt godt. Så spørs det om det på en måte holder da, i Post-Nordligaen. Og i hvert fall sånn Rosenborg har slitt litt nå i seriestarten i Eliteserien, så er det ikke akkurat sånn at de kommer til å sende så mange spillere hvis de for eksempel skal til Jæren en mandag og møte Bryne. Og sånn sett tror vi også at det blir veldig tøft for dem, men så er det jo sånn med Odd og med Rosenborg, da, hvis det går litt mot slutten av sesongen og de kanskje ikke har så mye å spille for Eliteserien, kanskje mest aktuelt for Odd, da, og da kanskje prioritere litt for å holde rekruttlaget på det nivået her, for det er jo en fantastisk utviklingsarena, det er det jo ingen tvil om. Det er det, og det er jo også, det bør jo være gode muligheter for å få fram de nye stjernene gjennom dette laget. Vi har jo Philip Jørgensen, eller hva heter, som kom opp i Odd, fantastisk spiller. Han har ikke hatt mye tid på Odd 2 før han tok det neste steget, men alltid viktig, tror jeg, for de yngste å få noen muligheter der. Ja, det er et fint mellomsteg, for det er jo en smak av toppfotball, og da blir kanskje ikke temposjokket like stort når du kommer opp på øverste nivå som hvis du går fra Norsk Tipping-ligaen og direkte opp. Og jeg heller mot etter noen år i fotballen selv. Noen av de kuleste matchene jeg spilte når jeg var på ung på det nivået, det var mot andre lag, som hadde med et par spillere fra ordentlig nivå. Så det er, i mitt hod i hvert fall, de har en plass i seriesystemet. Men at de skal henge med i toppen, det ser vi ikke for oss. I hvert fall ikke i år. Vi skal videre. Sotra, der skrives det jo fotballhistorie. Og det er utrolig gøy. Det er alle helt enige om. Nå har jeg også så heldig at jeg har litt kjentfolk i Åsane som har skrytt uhemma av Renate Blindheim, som blir første kvinnelige trener på det nivået her. Hvordan i all verden skal det gå? Nei, det blir spennende. Hun har jo ingen takknemlig oppgave, da, for det Sotra-laget her hadde jo kanskje tidenes dårligste sesong. Tok ett poeng på de siste 10 kampene, og i tillegg er det veldig mange som har forlatt klubben, så det er mange steiner som skal snus på her, og mye som skal gå veien hvis de ikke skal kjempe for å holde seg. Og det er jo en rekke spillere som har gått fra Sotra til blant annet Åsane og andre klubber i Bergensfotballen i løpet av vinteren. Og de har også hentet tilbake noen som har gått motsatt vei. Daniel Tørum, Håvard Follnes, Ole Kallevåg, Magnus Brun Hansen, sønn av tidligere Brann-sportsjef Roald Brun Hansen, som har litt obosliv erfaring, har gått til Sotra. En annen, som når vi var inne på Rosenborg 2, Lionel Kamansi og Varen Kamansi, er jo kjent, de er vel brødre, vil jeg tro, fra Rosenborg sin U-avdeling. Han har gått fra Byåsen til Sotra. Det er spennende unge spillere, men det blir for mye nytt, det er jo spørsmålet. Ja, det er det jeg skulle komme litt inn på, at det er å bytte så mye. Det slår sjelden positivt ut. Og så var det jo liksom en veldig go da, i Sotra, egentlig fram til i fjor sommer. Veldig med den opprikssesongen og veldig gode i vårsesongen i fjor, egentlig. Og så stoppet liksom helt opp da, så vanskelig å klare å snu den nå sånn rett før seriestart, tror jeg da. Men kanskje greit da for en trener som er fersk og som skal ta fatt på en såpass spennende utfordring. Kanskje å få en helt ny spillergruppe å jobbe med, helt nye spillere, unge spillere som er sultne, at man i hvert fall drar i samme retning. Men vi må vel være enige om at hvis Sotra kommer seg unna nedrykkssumpa,
så har de gjort en sesong av all forventning. Absolutt, og hun har jo ingenting å ta for på der nå. Altså, skulle det gå ned, så kan jeg si at vi var ikke gode nok, men hvis de da skulle overraske, da, for eksempel skulle kare seg opp på øvre halvdel, så vil det jo være, vil jeg nærmest stå med gullskrift i historien på Sotra der, så det er alt, alt å vinne. Jeg har litt glimt i øyet, og jeg tror det er en veldig fin profil å få inn, og en som kan bane litt vei for flere kvinnelige topptrenere, som er absolutt noe alle heier på, stort sett, og det er sånn det skal være. Så får vi se om hun kan lære seg navnet på Samuel Nahr, som jeg har forkortet ned der. Han har vel Post-Nordligans vanskeligste navn, var i Kvikk i fjor, og ble da siste brikke inn i Sotra-laget, som vi er veldig spente på hvordan det skal gå med. Et annet lag som er tilbake i Post-Nordligan, Vard Haugesund, med evigunge Roy Militeig, nå også i en spillende assistenttrenerrolle. Det er jo faktisk en av de store profilene i år. Hvis han er i form, da, det gjenstår å se. Det tror jeg nok han er. Han var god i fjor. Det er kult at spillere som har vært oppe i Eliteserien har den samme driven og motivasjonen til å fortsette på å spille på nivå 4, som han gjorde i fjor, og være såpass god, da, og ikke liksom dasse rundt. Og han var jo en som gikk foran der, kaptein, og leverte veldig bra målpoeng. Og var sterkt delagt i at de rykket opp etter en litt tøff start her, da de lå litt på etterskudd til lokalrivalen Djerv 1919. Så er det jo også gøy å se at Post-Nordligan kan være en slags springbrett for trener, for folk som har lyst til å satse på trenergjerningen. Han har jo åpenbart masse erfaring og masse å komme med, og det er jo ekstra vakkert da når han kan gjøre det for Vard Haugesund, som er jo da klubben i hans hjerte, vil jeg tro. Var vel der, var han også spiller der når de var oppe i første divisjoner? Ja, det stemmer nok, det, ja. Flere som har signert, Victor Adebar, tidligere HamKam. Ja. Han har vært innom ditt kjære HamKam også, vel? Han har vært innom HamKam, han, og Strømmen og Ullkisa, og han har... Det snakker vel godt over 100 Obosia-kamper. Så det er jo en veldig fornuftig signering av Vard Haugesund, da. Var vel på Færøyene eller Island, tror jeg han har vært på nå nylig, så det... Det var en sånn kanin som ble trekt opp på haten der. Jeg tror det er en veldig smart signering for det laget her. Ja, og så fikk vi også med oss at Vard Haugesund slo Egersund i en treningskamp her, som er veldig sterkt. Egersund som er en av favorittene i år. Det kan jo kanskje hende at det blir jubel i Haugesund allikevel. Også to unge spillere som er veldig spennende. Sønnen av Erik Hornland, Dennis Hornland, inn på lån. Samtidig som de har hentet Erik Hornland. Nå skal jeg stokke ordet her. Endia Senga, ja, ikke så ille, som er da toppskåreren til FKH 2 fra i fjor. Skåret har gått, ja, vel 20 mål, minst, på like mange kamper. Ung, spennende spiss. Synes det ser ganske spennende ut, jeg, Vard Haugesund. Ja, også Erling Myklebust, da. 23 mål i fjor. Så det er jo et... Det er jo alltid sånn når man rykker opp, da, så kommer man med mye positiv entusiasme, ikke sant? Og vi hadde jo et ferske eksempel i fjor med Kvikk Halden, som overrasket veldig og var med i toppen hele veien. Så hvem vet, hvis Vard får en god start, får jo en fin pekepinn allerede i serieåpningen da, mot Egersund. Absolutt, det er mye å glede seg til for de som er på den kanten av landet. Vi hopper litt videre. Vi skal til Bærum, et lag som i hvert fall i preseason har fått mer nok oppmerksomhet. Vi kommer jo ikke unna å prate om det. Jeg må si da, etter å ha skjønt da, til slutt, at Bærum var ikke alene om å kanskje være litt for offensive i oppstartsfasen, så synes jeg nesten det var litt... Jeg synes litt synd på dem at Bærum ble... slags symbol på den manglende tilliten til hverandre som man har opplevd litt i Post-Nordligaen akkurat nå. Ja, jeg tror det var flere lag enn bare Bærum som ikke har helt ren samvittighet. Det dukket jo opp en del klipp på Twitter og andre lag, ingen i Post-Nord, men litt nedover i divisjonen nå, som også hadde trent litt og brutt de reglene litt, så det var nok flere lag som gjorde det, og sånn sett så er vel greit at de fikk en liten kjennepreken og ikke poengtrekk, fordi at
Det ville jo vært vanskelig å bevise om noen andre hadde gjort det samme, så det var kanskje litt tilfeldig at VG var på akkurat den treningen også. Det var nok det, og så var det jo da godt å se at de tok det på alvor og sendte spillerne i en karantene umiddelbart, og nå de vel tilbake på treningsfeltet, får vi tro. Ja. Og der det gamle Bærum-profiler som nå har hengt med i mange år. Daniel Berg, Jan og Bær, som har vært... Som har vært ordentlig PostNord-profiler for Bærum. Men jeg litt usikker på hvordan ligger han der. Har vi, det noen motivasjon igjen i sånne type spillere som vet at kanskje det blir ikke noe, det blir ikke noe nytt opprykk? Man fornøyde? Eller det fortsatt kvalitet? Altså hvis man skal se ut fra fjoråret, som det her mye av det samme, da. De har jo byttet litt, men det de har hentet inn har stort sett vært fra nivå under. Så var det jo veldig dårlig i fjor høst, og hadde Florø og Elverum vunnet sine kamper i siste serierunde, så hadde faktisk Bærum rykket ned. Så det skal, de skal snu rundt på det der, men... De mangler litt de enerne, de profilene som vi gleder oss virkelig til å se. Det er solid over hele rekka. Du har Sondre Midtgarn i mål, som er en god postnulig keeper. Ja, Slemdal, som har vært litt kaptein, midtstopper med masse... Pondus og erfaring, og så de gutta som vi har nevnt. Og så kommer et par unge, nye, spennende spillere som var, begynte å bli litt spennende å se på dem i fjor. Blant annet Odin Berre, som er vel da, jeg lurer på om det er... nei, jeg skal ikke... I hvert fall sønnen av Jan-Derek Sørensen, Kristoffer Sørensen. Det er et par spennende unge spillere også. Men de er nødt til å ta steg, og de er nødt til å ta store steg da, hvis Bærum skal bli noe mer enn en middelhavsfarer, tror jeg. De har jo vært flinke til å være et springbrett for spillere som skal videre oppover. Det er jo noen år siden de var oppe på nivå 2 nå, og det er ikke så veldig mye som tyder på at de kommer tilbake dit med det første, men vi tror jo de styrer unna den verste nedrykkskampen i år, da, sånn sammenlignet med fjoråret, der de var en kamp unna å ryke ned. Ja. Vi får håpe at Bærum har kommet seg gjennom de tøffeste tidene, og at herfra ut så... blir det positiv omtale både i VG og i andre medier. Vi er enn så lenge litt på hold. Et annet lag som har som vi er litt usikre på, i hvert fall jeg, Notodden. Ny trener, igjen, veldig spennende trenerprofil. Svært unge, Magnus Erga, som var assistent i Obos-ligaen i fjor, og nå har fått ansvaret. For et lag som ser, det er litt sånn klassisk sånn nedrykksforfall, nesten hele elveren skiftet ut, må starte på nytt. Men han har fått med seg noen av de lokale gutta som har vært litt identiteten til Notodden i en periode. Hva tror du, enn så lenge? Det er et sånt lag som er litt vanskelig å tippe. At de skal være med i toppen, det er det nok ingen som tror på, ikke de selv heller. Pratet med Magnus i desember, og da meldte han selv at øvre halvdel var liksom et naturlig mål den gangen. Så har de jo signert litt spillere siden det, men at de skal nok bygge litt stein for stein igjen nå, begynne litt på scratch igjen. Det var litt sånn at da de røk ned i den kvaliken der i fjor, så var det litt, da var det mange som du sa som takket for seg. Det er litt luftet ut av ballongen, det er naturlig. Så da begynner det liksom litt på scratch igjen, og endte en Jørgen Voilås blant annet, fra Jerv 1919, en god spiss der i fjor. Og så jeg også på Twitteret, Martin Brekka hadde levert en mil her på 33-11, så han er jo, har i hvert fall holdt formen ved like han under koronaperioden. Ja, det er en spiller som virkelig de siste årene nå har blødd litt for Notodden. Du har Martin Holmen, André Bakke, Martin Brekke, det er spillere som har levert godt på nivå over også. Så plutselig, hvis du får opp et par nye spillere, jeg synes de har hentet, de har litt spennende, altså gjort jobben på overgangsmarkedet, ganske spennende hentet unge spillere som har vært gode i andre klubber, i mindre klubber, og som bør være sultne på toppfotball, som bør passe inn i et regime hvor Magnus Erga har lyst til å utvikle Notodden litt på nytt og kanskje få fram en ny generasjon da, med unge spillere der, som kan levere. Men ja, de trenger nok kanskje et år eller to til. Da. Det er vel det vi konklusjonen vår faller ned på. Så skal vi over til Bryne, ned på Jæren. Og der har vi fått en av de spillerne vi gleder oss mest til å se, kanskje, i PostNord-ligaen i år, eller? Jeg har jo skrytt uhemmet av Joakim Holtan i...
nær sagt enhver sammenheng siden jeg så han live i fjor sommer. Det var jo en kjempesignering for Bryne. Så. Vi snakker altså 38 mål på 30 kamper for Mandalskameratene. Ja, en ekstremt god spiss som jeg tror kan nå veldig langt. Så tror jeg var veldig smart han nå, selv om han har vært og trent med både Eliteserie og Obos-ligalag, at han tar turen innom Post-Nordligan. Fint mellomsteg for han. Fyller 22 år, så han har fremtiden foran seg. Og så er det jo, det var snakk om da at det var en prislapp som nærmet seg nesten 1 million kroner, tror jeg, før Mandalskameratene var villige til å gi slipp. Og så kom det da litt forsinket start i tredje divisjon, og de ble tvunget til å, både for spillerens egen skyld, du kan ikke sitte og holde på en sånn spiller. Nei, for lenge. Og så fikk de vel også noen 100 000 til slutt av Bryne, uten at det har noe sum. Ja, med tanke på koronaperioden nå, så tappte jo det seg i verdi da. Så det, kanskje de skulle gått litt ned på det tidligere, men det er lett å si når du sitter med fasiten i hånd. Og det er en litt sånn ny Endre Kupen-historie, litt sånn norsk Jamie Vardy-variant. En spiller som kanskje liker å ha det litt komfortabelt, og som går litt opp og ned i motivasjon. Men hvis det klaffer, så kan vi fort se på en spiller som kan bombe gjennom og bli toppskårer i Post-Nordligaen, hvis alt klaffer. Det er et Bryne-lag som skal virkelig levere. Jeg liker veldig godt måten han spiller på da. Han er veldig, veldig intensiv i spillet sitt, og det er derfor jeg tror at han kan nå langt da, for det er ikke bare sånn en type som skårer mål, det er en sånn som tar for seg veldig også, så det er liksom ikke bare den målskårekvaliteten han har, men han har veldig, en ekstrem fysikk. Det blir veldig spennende, og det er jo ikke, han er jo ikke den eneste som har signert for Jan Halvor Halvorsens nye lag. Det er jo da Kristoffer Hai, Ålesund, Josh Robson, Notodden, Oliver Rottihaug, Florø, Marius Andersen, Egersund, Luke Jago, Florø vel, det også? Han var på innom Island i fjor, ja, han har mulig, vært i innom Hødde og Florø. Henning Romslo, som har vært en viktig brikke i Eik i mange år, Vegard Åsen Vidar, Thierry Dabové, som er en meget spennende spiller når han har dager, som er bra. Ja, han var med å skyte Grorud opp, han skåret vel omtrent like mange mål som kamper for Grorud i fjor høst, ja. Så det er ekstremt spennende. Og en spiller som trives spennende på dette nivået, ja, uten absolutt tvil. Så det er jo solide brikker som er hentet fra andre Post-Nordliga-lag, men du vet aldri helt hva du får med Bryne. Nei, de var jo fryktelig svake i fjor da, og var holdt på å blande seg inn i nedrykkstriden der, så det var veldig spennende nå med alt de har signert, og så skal du jo spille sammen til et lag da, men Jan Halvor Halvorsen er jo en veldig dyktig trener som har rykket opp fra Obos-ligaen med flere klubber, han senest Bodø/Glimt. Og han har lovet at det skal bli opprykk på Jæren i år til lokalpresse og de som er rundt. Så får vi se hvordan han har lovet det. Han har gått ut og lovet det. Ja, hva skjer hvis det ikke inntreffer da? Det spørs. Han er jo en mann som stiller høy krav, det vet du jo. Noen mener jo til og med litt for høy krav på enkelte områder. Men til årets spillgruppe så kan det være helt perfekt, men jeg tror de må ha litt god start. Det er sånn klassisk sted hvor i medgang så går det veldig opp, og i motgang så er det tøffe tider. Det er jo et lag som hører hjemme høyere opp i pyramiden, sånn for oss som begynte å følge med fotball for en del år siden, så er jo, og så er det jo et veldig fint sted, veldig fin arena, og det er litt sjel. Det er det. Vi skal tilbake til Trondheim, vi skal til Levanger, et realt heislag vel, som nok en gang skal prøve å kjempe seg oppover på tabellen igjen, etter en litt sånn middelsesong i fjor. Ny trenerduo med to solide profiler. Ja, Per Werner Rønning som ha hovedansvaret der nå. Jeg synes for så vidt jeg hadde en brukbar sesong i fjor, ja da, ble nummer 5. Ja, men det kom seg vel utover høsten kanskje, eller? Ja. Eller var enten veldig dårlig start eller veldig dårlig slutt. Ja, de slo faktisk både Arendal og Egersund borte og hjemme, så at det bodde noe i det laget, men det er jo litt økonomisk da, som de har hatt problemer. Kanskje de satt seg litt over øvne i Obos-ligaen, som de har fått en smell på. Det er mange fra nærområdet, et ungt lag. Det er jo litt årets utgave, så er det de lokale litt spennende talentene som får litt mer ansvar.
en Andreas Hegdal Gunnarsen på topp. Han å levere ganske kjapt, for det ikke så mye alternativer. De har jo evig unge Vegard Wold da, med. Han fortsatt med, ja. Han med, og han, virker, han var vel en gang en midtbaneterrier, og nå synes jeg han figurerer på topp i flere lagoppstillinger jeg har sett, så det kan jo bli veldig spennende. Han er sånn motsatt, for alle andre er jo sånn at de starter lengst frem, og så bare kommer de bakover, mens han liksom jobber seg fremover. Kanskje han som blir toppskårer i år. Hørtes fristende ut, kanskje jeg skal prøve på noe av det samme, da må jeg vel kanskje nedover i divisjonen igjen, hvis jeg skal komme opp på spissplass og score litt mål. Ja, stor midtstoppertalent, jo Jonathan Lein Varberg, godt i Strømmen. Eller så, nei, jeg vet ikke, det er litt vanskelig. De har en liten mix, noen Oslo-gutter, tidligere Vålinga juniorer og litt sånn. De er noen svensker, og så har man da de unge trønderne. Og så er jo Sondre Aas tilbake da, spillende assistent. Ja, han skal jo faktisk ut på banen han da. Og så er fan av keeperen der, Elias Hadaya. Han er bra bakerst, så det er et lag som, ja, omtrent kanskje rundt der i fjor. En øvre halvdel. Det er nok ikke noen kandidat til å kjempe om opprykk enda, men kanskje på sikt. Ja, så har vi jo sett det, at de lagene vi kanskje ikke forventer så mye av, plutselig får seg en kjempestart, og så ser de seg aldri tilbake. Det skjedde jo litt med Blink i fjor. Det var ikke mange som hadde trodd at det skulle holde hele veien inn, men etter første serierunde så fikk jeg troa. Jeg var og så dem borte mot Arendal. Det var det beste enkeltkampen jeg har sett av et lag i fjor. Det ikke sant? Men ville du spådd to uker før? Jeg ville ikke spådd det i det dommeren blåste igjen kampen, men etter kampen så, ja, det var helt fantastisk. Ja, og det er jo magien ved å få en god start, er at du faktisk kan holde hele veien inn hvis du har mange nok poeng tidlig nok. Et annet lag som er tilbake er Fløy. Der også har man et uttalt mål om topp 5 fra hovedtrener da Nikola Trajkovic, og det er relativt offensivt med tanke på at de har, er nyopprykket. Det er kanskje det, men da er det vel offensivt fra oss også, som har dem på sjetteplass. Det betyr jo bare at det må være mye kvalitet i det laget her. Jeg var veldig skuffet da Fløy gikk ned for to år siden. Da hadde jeg også trodd at de skulle være på øvre halvdel. Og de viste jo i fjor at de hører jo ikke hjemme på nivå 4 i Norsk Tippingligaen. 23 seire, 3 uavgjort og 0 tap. Ja. Det er et lag som hører hjemme i Post-Nordligaen. Men så er det jo, det er mye av det samme da. Så det er de gutta som skuffet oss veldig i 2018, de må levere igjen i 2020. Jeg ser jo sånn som Lasse Sigurdsson og Darjan Dreshai, som skårer mye mål på nivå 4. De må steppe opp og score mange mål i år for at det er deilig energi i den spistuen der. Ja, det er jo ordentlig vepser på topp der. Det er et veldig bra lag, så kanskje vi har litt for stor tro på dem ved å sette dem på sjetteplass, men de mener jo selv at de skal kjempe om topp 5, så da får vi se om vi og dem treffer, eller om det er for optimistisk spådd for et nyopprykket lag. Det er jo på en måte, de er jo kjent for å, de er et veldig kollektivt, sterkt lag, samspilt. Det er mange av de samme spillerne som har vært der nå en lang periode. Få utskiftninger etter i fjor, og keeper Ante Knesovic på 2 meter, eller? Strømpelesten. Det er en bra keeper på den nivåen. Meget bra keeper, så fra topp til bunn så er det mye som tyder på at Fløy skal kjempe helt der oppe. Men det er jo klart, det er stor forskjell på å komme fra nivå under og skulle, en ting er å ta nivået, men en annen ting er å skulle dominere det og kunne være med helt i toppen. Og så skal vi ikke legge for mye i treningskampene nå rett før seriestart, men de slo jo Bryne 2-1 her, så det viser i hvert fall at de er inne på et eller annet. De er konkurransedyktige, helt klart. Et lag som har vært gjennom litt mer utskiftninger og, ja, hva skal vi si, ikke turbulens, men det er i hvert fall hvor det har blitt, det må tenkes litt nytt, det er Fram Larvik. Fortsetter jo å miste spillere til høyere nivå da, fordi de er rett og slett gode på spillutvikling, og de har vært smarte med spillere de har hentet. Blant annet den gjengen fra Start som har, vi har jo vært heldige og fått over Fredrik Kristensen Dahl til KFUM. En fantastisk spiller som vi ser har blitt godt skolert og utviklet seg masse. En annen
på venstresiden, Ole Breistøl til Ullkyssa. Og nå er det jo da den store profilen Sindre Osestad fra i fjor. Fikk jo en fantastisk vårsesong. Slært litt mer utover høsten med sykdom og litt sånne ting. Men han blir viktig. Og spiss, Mamen Diaye, kommer til å bli viktig. Han er veldig god på det nivået her. Har jo vært ønsket av klubber lenger opp, så det er jo... Er det litt utrolig at de har klart å beholde den gjennom hele vinteren? Ja. Spisser, gode spisser, er attraktive. Det er sant, ja. Så har man en fransk, ny fransk ving, Ayoub Tazouti. Veldig spennende, alltid spennende med litt nye utenlandske spillere på det nivået her. Man vet jo aldri helt om det slår til eller ikke, men det er alltid spennende, ja. Og et gresslag da, som er, det spørs jo nå da, når det skal spilles litt utover høsten, om de klarer å bevare banen i god nok stand til at ikke det ødelegger for det offensive gode spillet til Fram Larvik som de har gjort i sitt varemerke. Det er sant, ja. Så har du jo bygd en kjempefin ny tribune der, så liksom hele klubben er jo hever seg, så det er jo, kan jo hende at de ved å bygge sånn stein på stein da, at de... På sikt kanskje ender opp i Obos-ligaen. Det får vi se på. Erik Nordengen fra Elverum, Jakob Dunsby fra Tønsberg, tidligere U-landslagsspiller, hentet fra Sandefjord, og Anders Klemmensson, keeper bakerst. Kanskje skal ta over for... er det på tide for Kenneth Stenil Nilsen? Han har flyttet hjem igjen. Han har vel kastet inn handskene, og det var på tide. Det er en mann som har slitt lenge i Fram Larvik-drakta. Ja, han har vært der en god stund nå. Veldig solid keeper, veldig sprer mye trygghet, flink til å prate. Så nå får vi en ny litt mer spennende keeperprofil. Ja, det er jo en bra keeper også som tar over, så han har stått mange sesonger på det nivået her, så det er nok en grei signering der. Og så har du mistet kapteinen, da, Sindre Li, en spiller jeg har veldig sansen for. Ordnet seg ikke med jobb i... Har jo gått politihøyskole på Stavern, så ordnet seg ikke med jobb i området der, så han er i fana igjen. Da, det er et klassisk dilemma på dette nivået. Vi er ikke høyere opp enn at du er nødt til å få unger og jobb og studier til å gå opp med toppfotballsatsing. Det er litt av skjermen, men det er jo også litt trist at vi mister... Ja, han synes jeg er synd at de ikke skal spille fortsette fram. Men det har jo signert en danske ved navn Nikolai Bak Johannesen, som skal ta over stoppeplassen. Da jeg søkte opp han på Google, så fikk jeg bare opp bildet fra Haka Nevru. Han hadde en voldsom fysikk der, så... Han har tatt proteinsjekken sin, virker han som. Han hadde løftet nok benkpress, ja. Så det er nok ikke mange spisser som biter på han. Da kan det se ut som Fram igjen blir et fysisk tungt lag med fortsatt et par spennende offensive profiler. Ja, jeg er helt med på at Fram tilhører øvre halvdel i hvert fall. De kunne jo kanskje vært med å kjempe hele veien i fjor hvis det ikke hadde vært for den kvartfinalen i cupen. Den tok jo veldig brodden ut av de, da. Tok to poeng på de siste fire, og det var jo det som gjorde at de ikke var med å kjempe hele veien inn, da. Ja, det er cupen kan ta gnisten ut av en god sesongavslutning, men spørs jo i år da, hvordan det blir med cupspill. Kanskje forhåpentligvis får vi jo i hvert fall noe cup å glede oss til, så får vi se hvor mange nivåer som blir innlemmet, og det står litt stille nå, de har vel mer enn nok andre ting å tenke på kontorene der. Absolutt, trenger ikke å ta hele en regel her, men jeg mener jo at alle lag i Norge bør få være med i cupen. Kan vi heller spille kvalik de på laveste nivå i stedet for treningskamper i januar? Så ja, det er en god modell. Cupen har sin skjerm. Det er veldig trist om det skulle ende med at vi får en sesong helt uten cup. Den norske kongekuppen som det en gang startet som. Vi skal til Arendal, og vi nærmer oss nå det som vi vel ser på som de reelle opprykkskandidatene. Vi pratet litt om økonomi og det å satse, og da har vi et lag som virkelig har økonomien på plass. Så da kan vi jo komme litt inn på det da. Når du har lag da, som Egersund, Arendal, som det ikke er noe hemmelighet, de satser tungt, Fredrikstad ikke minst. Ha mye penger, bruke penger på lønninger, bruke penger på administrasjon, på fasiliteter. I en sånn periode som vi kom inn i nå,
Er det der man på en måte skal man endelig få se at skillnaden blir større mellom de største og de minste lagene? For tidligere har det jo ikke vært sånn. De mest ressurssterke lagene har slitt i Postnord-ligaen. Ja, det er jo kanskje at de ikke har truffet helt på signeringer og så videre. Men det er jo ikke sikkert at det har noe å si nå heller, med tanke på at de fleste spillerne på det nivået her har holdt seg i form, selv om de ikke har fått lønninger i den perioden vi har vært inne i. Så det har ikke vært muligheten til å dra på byen heller, så ikke sant? Kanskje det er fordel for de hermetegn dårligste laga? Det kan hende, men i hvert fall så vet man at det er flere av disse lagene som vi nevner nå som ikke har, som har sluppet unna permitteringer, som har kunnet fortsatt å kjøre tilpasset treninger, vært sammen, ikke minst holdt folk i byen, de som ikke nødvendigvis tilhører der, men er der for å spille fotball. Sånne småting da, som kan vippe en tøff og jevn sesong i riktig favør. Ja, det blir jo, vi vet jo ikke om det har noe å si. Det er jo sånn vi kommer til å få se nå etter hvert da. Det får vi se på, i hvert fall da. Så det ryktes at det er spillelønninger i Arendal. Dette er ikke noe hemmelighet, det ble skrevet om i avisa. Opp mot 9-10 millioner. Det er ganske voksent på den nivåen her. Ikke per spiller. Nei, ikke per spiller. Dette er vel totalt lønnsbudsjett per år. Men da har de også skaffet seg kvalitet da. De har hentet Omar Fonstad, en evig varende Postnordliga toppskårerkandidat. Reinhardsen fra Jervel, som var, har flere kamper i Obos-ligaen i fjor, og Peder Nersveen, som har godt med erfaring fra både dette nivået og nivå over, som kommer fra Færøyene eller Island. Ja, Færøyene. Så det er kvalitet, og det er ganske bra bredde. De virker ikke så sårbare for om nummer 11, 12 og 13 skulle være borte. Men det jeg tenker med Arendal er at veldig høyt toppnivå, men ditto et ganske lavt bunnivå, sånn i hvert fall jeg følte at de var i fjor. Hadde 12 seier og 11 tap, det var veldig få uavgjort, det var veldig enten eller for det laget. Så hentet jo 21 poeng bak Blink da, som vant serien, så de har mye de skal hente inn da. Og da ser vi igjen at du kan gå gjennom tropper før serien starter, og du kan se på kvalitet og på erfaring, men det er ikke nødvendigvis utslagsgivende når alle kampene er spilt. Det er så mange faktorer som skal inn i bildet. Men jeg synes jo igjen da, at Arendal ser veldig sterk ut. De ga nok en indikasjon da de vant 3-1 borte mot Jerv i en treningskamp her. Det viser jo at det er et lag som har noe å fare med, og det er jo ikke så lenge siden de var i Obos-ligaen heller, og som du sier, de bruker jo bra med penger og har en sterk organisasjon, så det er jo ikke noe tvil om at de ønsker seg tilbake. Et poeng her er jo at vi har jo Egersund og Asker som de to andre på topp tre, og Arendal møter begge de to på bortebane, så det er jo et minus for Arendal. Ikke sant? Og det er jo sånne ting med en såpass kort serie i år og enkel serie, så er jo sånne ting utslagsgivende. Vi snakket om Egersund som har 7 hjemmekamper da, som har da vært, kall det, heldig med trekninga. Så får vi se om det påvirker så mye som vi tror. Jeg står fortsatt ved at kvalitet i spillertropp er den viktigste faktoren for suksess. Så får vi se om jeg får feil igjen. Men i så fall så ligger mye til rette for at Arendal skal bli et topplag også i år. Og litt overraskende for flere kanskje, så er det vel at Asker er helt der oppe og pusher for opprykksplass sammen med laget vi kommer inn på helt til slutt. Gi oss litt begrunnelse for hvorfor dere har så tro på Asker oppe på Hamar i år. Først og fremst så er det jo for at de hadde en veldig god høstsesong i fjor, vant de 8 siste seriekampene, så vi regner jo med at de surfer videre på den bølgen. Men sånn vi tenker da når vi setter odds er at vi prøver å se litt på lag. Hva kan de gjøre, kanskje ikke akkurat her og nå, men sånn på sikt, fordi at jeg føler at det Askelaget her, det mangler kanskje den toppskåreren som skårer 20 pluss for at de skal rykke opp, men hvis de har en veldig god start og er med og kjemper da, når det er igjen disse 6 kampene da, så kanskje de henter inn den toppskåreren, og da blir det veldig dumt å ha solgt de til 20-25 nå, fordi at vi ikke hadde så tro på de akkurat i øyeblikket.
Og det interessant, for akkurat det jo en viktig faktor for Asker. De har jo solid bredde, bra defensiv lineup. De har brukbar midtbane, og så mangler de kanskje, de har flere gode offensive kombinasjonsspillere, men de mangler den toppspissen, den toppskåreren da, som kan sørge for at det blir jubel hele veien. Så kan man da diskutere om, er det sånn at man må ha en toppskårer, eller kan man klare å fordele de utover flere spillere? Det kan kanskje fordeles utover, men da er du avhengig av at du har tre, i hvert fall, tre, og så kanskje fire, fem også, som på to siffra. Da. For vi ser jo for eksempel Blink i fjor hadde vel, ja, hvor mange var det? 23 og 16 eller sånt, de hadde jo 40 Lillebo mål. Lillebo og Stokke. Ikke sant? På to spillere, så det, de er avhengig av Asker at de foran der da må levere mange hver seg da. Ja, det er det som er den store utfordringen til Asker. Vi har jo toppskåreren i fjor kan jeg jo ta med da, Lars Furan hadde 7 mål. Ja, men, det er et godt bilde på det. Selvfølgelig, men hvis du holder, som du sa, det er god defensivt. Hvis du holder nullen i 13 seriekamper da, da legger du et godt grunnlag for å ta mye poeng. Det gjør det, vi husker jo Elverum et år som hadde færrest innsluppende mål av alle lag på det nivået noen gang. Og det holdt til ganske mange tre poenger i det. Så det spørs litt hvordan man legger opp, men at de jakter en spiss, det vet vi jo. Og om det kommer på plass før seriestart, neppe. Og kanskje da man må vente til sommeren da, før man får hentet inn den riktige spissen. Men det er nok av kvalitet i troppen ellers. Nevnte Fure er vel klar for en ny sesong, han. Mm. Og midtbanen generelt synes jeg ser ganske spennende ut. Du har Kastrati, Fittim Kastrati, som er god offensiv spiller på den nivåen her. Sivert Strangstad, som er en balanserende sentral midtbanespiller som har vært veldig god i PostNord-ligaen nå i flere år. Det er mer nok kvalitet til å holde i hvert fall stand da, i toppen av ligaen. Også ny trener da, i Vegard Skogheim, en mann vi som er fra Hamar-området kjenner godt. Han er jo en skikkelig humørspreder, så hvis det laget får en god start, så er det ikke noe som er bedre enn å ha han i garderoben for å tøyse litt og holde gutta på tåhev der. Han er, han har vi hørt mye gode historier om, og passer jo således fint da, i en klubb som Asker, hvor det skal være litt trøkk og litt humør og litt glede rundt. Det er jo et lag som, det er noen år siden de var helt der oppe og kjempet, men de var jo en liten fargeklatt sist de var oppe. Og det er bra, det er næringsliv i nærheten som har brukbart med midler, og det ligger litt til rette for at de kan være med å kjempe i hvert fall. Sist de var i Obos-ligaen så lå de vel ikke på nedrykk før det var spilt 30 serierunder, hvis jeg ikke husker helt feil. Jeg mener de var over streken hele sesongen, og så tapte de mot Sandefjord i sist, og da ramlet de ned på nedrykk. Så det er jo som du sier, det er et lag med næringsliv som kan også spytte inn litt penger. Det er også en begrunnelse for at vi da ikke har litt høyere odds, da, at det er et lag som kan forsterke seg hvis det trengs. Nettopp. Vi skal følge med på Asker V i år. De er nok avhengig av en god start for å kunne utfordre helt der oppe, hvor vi finner de gule og sorte fra Egersund. Selv uten den store profilen Markus Naglestad, som har tatt turen hjem til USA, så har vi begge to klokketro på at Egersund blir topplag i år. De har vist seg veldig sterke i vinter. Ja, de har jo vært De har vært veldig gode, og de har et veldig bra lag, og selv om de har mistet Naglestad nå, så har de jo Sumaré som han er god for 20 pluss, så han må nok fort opp på nærmere 20 år hvis de skal være helt på topp. Og der har han jo også ligget år etter år nå, og vi vet jo, vi pratet jo med treneren her i stad, og jeg vet at han har veldig tett forhold til spillerne sine, han stoler på dem, hver kjenner kvalitetene, og er veldig klar på at han har en spillertropp som er veldig klar for å endelig ta det siste steget. Ja, altså hvis jeg forstår sånn han tenker rett, så er det jo selvfølgelig å ha en spiss som Naglestad som skårer ett mål per kamp i snitt. Det er en drøm for en trener, men nå som han ikke er der, så må man fordele de målpoengene litt, og kanskje blir de enda vanskeligere å spille mot da, når det er flere man ser etter, og ikke kun den ene toppspissen. Så har jo også Godesen Naglestad blitt beskyldt for å være ikke den beste lagspilleren i Norge, men det gjør jo også at vi har fått se hvilke kvaliteter han besitter. Da.
Nå, ja, vi hadde jo en liten periode på Hamar også, men ja. Det ble noen goller der også. Det ble noen goller der også, og det, du kan ta den på mye, men ikke på, ikke på evnen til å score mål, for der har den vært helt ekstrem de siste årene. Så er det jo også jevnt over, ganske solid fra, fra keeperplass og helt opp. Det er konkurranse på flere plasser. Det er spillere som kan gå inn og spille, og de har jo da feid over motstand nå i de siste ukene før før det braker løs. Så de er stinne av selvtillit, må være. Jeg liker veldig godt det stoppeparet de har med, som spilte nå i generalprøven, med Henrik Breimyr og Adonis Brahimi. Sist nevnte der, som kom fra Brodd i, var det i fjor sommer. Han virkelig tatt nivået. Ja, ikke sant? Spilte og anker i Brodd, men stopper nå. Er veldig spillende, god og trygg med ball, og Breimyr også veldig god. Ledertype bak der som alle lag som har ambisjoner trenger, sånne type spillere. Så det er et troppen er opprykksmateriell, og så gjelder det å levere da, som favoritt. Det er ikke alltid favoritten innfrir. Det er ikke det. Det har vi sett år etter år, og etter å ha gått gjennom her nå, så er vi ikke noe tvil om at det er mer enn nok av kvalitet og gode lag som kan klare det. Og så hadde det vært spennende da, om vi nok en gang fikk en liten overraskelse som henger med der oppe. Ja, jeg lurer på da om vi skal gå over og se på den første serierunden som skal spilles. Det er jo bare noen få dager til nå, og vi har, ja, dette er jo da første avdeling 1. Ser du noen oppgjør sånn umiddelbart som du gleder deg til og tenker her kommer det til å smelle allerede fra første sekund? Jeg tror den kampen mellom Eidsvoll Turn og Kvikalden blir veldig morsom. Det er jo to lag som kniva med opprykk i 2018, og nå møtes de igjen ett nivå over. Viktig for Eidsvoll å komme godt i gang, og Kvik har vi jo spådd som en outsider i opprykkskampen, så de trenger også tre poeng. Så det blir jo en kul kamp der på Myrer på lørdag. Og så ser vi jo, det er jo ikke mange, det er jo stort sett store oppgjør mellom lag som har ambisjoner over hele fjøla. Spesielt gleder jeg meg til duellen i nord, Alta mot Tuil. To lag som har, ja, opp gjennom årene kanskje fått noen smeller og skulle ønske de var i divisjonen over, men som nå hører litt hjemme da, i PostNord-ligaen sammen. Så får vi se om det er hvordan det går. Som sagt, vi har sagt det før, det er viktig med en god start. I hvert fall i år hvor det er såpass få kamper, så blir det helt essensielt. Vi tar turen over i den andre avdelingen vi. Den har vi her, og det er, ja, det er nok av spennende oppgjør her også. Vi får jo en deilig toppkamp med en gang, Asker Bryne. Ja, den blir jo ekstremt viktig, og da ser vi jo hvor landet ligger da. Ingen av de lagene som egentlig har råd til å tape den fra start her. Så ser vi tøff bortekamp for Arendal, og så ser vi at det er flere lag som bør forvente å ta en greie seire på hjemmebane her, både Fløy, Fram og til dels Notodden, og kommer vel til å være favoritter i sine kamper. Ja, Notodden blir favoritt mot Bærum, men det også er jo en utgangspunkt, en ganske jevn kamp da, og kan jo bli litt sånn førende for hvordan resten av sesongen blir, med tanke på å komme seg på øvre halvdel eller ikke, for det er jo to lag vi har spådd sånn omtrent midt på der, så å tape de innbyrdes, det blir jo nærmest en sånn 6-poengs-variant. Det blir det, og odds den kommer vel som planlagt på torsdager fortsatt, eller? Er det, ja. Det er planen? Det, innen lunsj på torsdag er det. Det er deilig, da kan vi glede oss til å sette oss ned med et par brødskiver og odds-programmet for Norsk PostNord-ligaen. I tillegg så har du jo da en rekke fine markeder nå som er oppe på ligaen. Vi ser her, vi anbefaler alle å klikke seg inn hvis du har følt med litt, og hvis du er glad i å tippe, så er jo sesongspill da, det er jo en, for de som er glad i tipping, noe som er ekstra gøy, for da har man ting å følge med på, ikke bare på enkelte kamper, men gjennom en hel sesong. Og så er det også gøy å skryte til vennene sine, at du har, altså hvis du har prikket en toppscore da, som ligger godt i ruta der, så vi ser jo, det er jo ganske stor favoritt i avdeling 1 på Henrik Kjelsrud Hansen, har jo skåret etter snitt siden han kom tilbake til Fredrikstad, men hvis han ikke leverer, så er det jo ganske frisk odds på de andre spillerne bak der. Ja, så ser jeg her Lasse Sigurdsen til 50 odds i den andre avdelingen, og masse spennende head-to-head-dueller, så det er bare å komme seg inn og plukke sine favoritter, så det blir da ekstra gøy å følge med på.
Det er en ekstra glede når man først får PostNord-ligaen opp og rulle. Og der er Norsk Tipping faktisk i god konkurranse nå med flere utenlandske spillerskaper, så synes jeg fortsatt Norsk Tipping leverer det beste produktet på akkurat denne type markeder. Så her er det bare å glede seg til seriestart. Jeg lurer på om vi rett og slett skal ta og runde der, ja. Det har vært en glede å få lov til å saumfare da, årets lag. Jeg tror vi gleder oss like mye, begge to. Kun få dager igjen, så braker løs. Noen siste ord før vi går av sendingen her nå. Hvilket lag, er det noen lag, spillere du gleder deg aller mest til å se? Kanskje noen nye fra i år? Nei, jeg har jo skrytt mye av Joakim Holtan, så kanskje velge noen andre. Men nei, spillere som jeg gleder meg til å se, det er jo... Det er alltid spennende å se og følge med om det kommer opp noen som tar nivået veldig bra og på en måte får veien videre, sånn som for eksempel Scheib, som var veldig god i Kvikkhallen i fjor. Ikke sant? Nå spiller Strømmen. Så det... Det er også i Alta, så har vi fått høre om en ung spiss, Paul Even Heggelund, født i 2001. Det blir kalt Nordlandets Van Nistelrooy. Det kan være en mann å se opp for. En bra merkelapp. Det vil helt sikkert komme en rekke gode, nye, unge profiler opp i PostNord-ligaen, som hvert år gir oss masse glede med flotte scoringer, masse nye talenter og en haug av spennende fotballkamper. Vi sier takk for nå, vi, og takk for følget.